Hovedkonkurransedag! Hei! Hvor lenge har dere vært våken da? 6:30. Ja. 5:30. Ja. Kian! Har du klær på deg? Snart. De har vært våken siden jo... Hva var det de sa igjen? Voksenfilm, ja. Å, fytti helvete. Tenk hvis en av oss vinner bilen nå, så legger Chris ut film om dette her, så neste år så sitter alle og gafler frokost og... Omelett. Ja, men jeg filmer jo han som vant tyngste fisk i går. Han var jo der på innveiingen når jeg løte dine. Tror du det? Så ble jeg sånn som Kira, så ble jeg en rød tråd i det. Han endte jo opp med å vinne også. Da var lørdagen her, hovedkonkurransen, og folk strømmer til Jølster fra alle kanter av landet. Øst, nord, vest, sør. I dag kommer det til å bli mange, mange flere fiskere. I strålende vær. Det er en liten stund til konkurransen begynner enda, men... Nå gjelder det egentlig bare å sikre seg plassene. For i dag er det en sånn dag der folk er tidlig ute og sikrer seg de beste plassene rundt om i vattnet, så en må være tidlig ute. Nå skal vi begynne nedenfor hytta. Som dere ser så har vi står vi stille med mannsterkt og kvinnesterkt med biler her. Her er det opptatt. Jeg skal i hvert fall få et inntrykk av de som kommer her. Det er litt sånn revhold-faktor på dette her, men ja. Det står jo med en Volvo da. Levert av Frydenbø. Og eneste du trenger å gjøre det er å treffe på idealvekten som blir trekt senere. Som jo kan være en fisk på 110 gram. Da vet den ikke. Så det er jo det som er så kjekt med dette her. Vi må se om gjengen er klar her borte. Marte, hun har fare til Kjøstnes. Skal Mina bort og pisse sikkert? Her har vi gjengen. Armed and ready. Nå er det bare å... Her er ventestolen på plass også. Klara, Kara! Hæ? Åh, du er i telefon nu. Jeg så ikke du var i telefon. Men du vet hva du kunne gjort. Er du klar, Kian? Er du klar? Jeg er klar. Kanskje blir mer klar nå. Jeg er ombestemt. Har ikke tid til. Nei, vattnet er klart dog. Så får vi se hva dagen bringer. Skal holde på. Du tror på dette her? Mhm. Har du tro på dette her? Ja, jeg må. Ja. Jeg vet ikke. Skal du vada, Martin? Ja. Hva gjør ikke vi for en sjanse til å vinne denne bilen? Det blir bra da. Par meter igjen nå. Hva
Ok. 57. Jeg går ut i vattnet. Skitt fiske! Skitt fiske! Da er vi i gang. 3 timer fisking. Now or never. 3 fisk. Eller i hvert fall 1. Let's go! Der er første. På 3. kastet. Yes! Uff. Ja, det er så deilig det. 3. kastet. Det er så deilig det. Ja. Nå skal vi se. Tre sekstifem. Har du truet, Martin? Han kommer nå. Han kommer nå. Straks gått første timen. Klokka er 12 om noen minutt. Da er det 2 timer fisking igjen. Så det er egentlig om å gjøre å... Ja, egentlig kjøre minst mulig da. Satse på at det biter på før eller senere der den er. Så ikke det går så mye tid vekk i kjøring. Nå har jeg nå heldigvis fått denne ene, så jeg er nå litt på hvilepuls. Mens disse andre kanskje begynner å kjenne det etter hvert litt nå. Tror ikke de har fått noe. I hvert fall ikke Martin og Mina som jeg har stått med. Jeg vet ikke helt med disse andre enda. Men nå skal jeg flytte litt på meg bort her. Her er den marabakken borti. Satser på at fisk nummer 2 er nært forestående. Så ender det sikkert med at jeg blir værende her alle de 3 timene. La meg få se. Fikk du fisk bak her, visst? Ikke noen på vårt lag, dessverre. Da gir jeg meg her, og så tenkte jeg skulle føre bort til Skei en liten tur. Jeg vet ikke hvordan det går med Kian og Roger, eventuelt, hvis han er her. Borte. Hæ? Ja.
Men det var andre kast eller et eller annet, og så var det helt dødt, sier hun. Men det var ikke noe jæklig ute her, da. Ja, men det biter ikke her nå. Jeg tenkte jeg skulle bort til Skei nå en tur. Bare... Her sto det ei trollkjæring òg. Hæ? Nei. Har du fått noe? Nei. Nei. Kjedelig. Rogeren da? Han løper bort til campingen. Campingen? Ja, til venstre på campingen. Åh, han er freist han altså. Han resten er resten. Ja. Skal du være med, Kian? Skei? Ja. Ja. Jeg ser så mye fisk, men ellers takk. Ja. Nei, men da prekast vi. Ble det litt forandring i planene her. Skei, der var det folk overalt. Så da kjørte jeg videre til en annen plass jeg har. Går litt langs Marabakken her. Og her jeg fikk de to i går. Så håper jeg at siste timen kan gi meg en fisk til her. Men det er fryktelig stille vatten. Du ser sluken fra han går ut til og til han kommer inn, så det er ikke... Ikke bare bare. Nærmer det seg innleveringsfrist og klokka to her. 20 minutter igjen, cirka. Det er... speilblankt vatten, så å si. Du ser jo sluken. Fra han går ut og til han kommer inn. Og ryktet sier at det er vanskelig for de aller fleste. Det er 30 grader. 30 grader og sol. Og blank sjø. Blank vatten. Så det er ikke bare bare dette her, men vi får gi deg et lite forsøk til de siste 20. Langs veien her. Snipp, snapp, snute. Så var årets Jølster Aurefest fiskemessig ute. Da ble det en fisk på finaledagen. Så jeg er med. Jeg er med. Nå er det bort innveiinget straks. Bare rigga ned litt her og så. Skal vi bort og få han inn i systemet. Hva for et beist du fikk da? 571. Han skulle vært 600. Hva var han? 571. 571? Ja. Men han er jo flott. Så de siste to minuttene. På samme plassen? Ja, ja. Jeg stod der hele dagen. Jeg hadde gitt opp. Hva tok han på da? Møresilla. Den er blank, og så gul og oransje rygg. Ah, ja. Den er så bitter. Helvete. Den tok han på. Du fikk igjen på tålmodigheten da? Jeg var ikke så mye tålmodighet på slutten, men... nei, men... Det gikk jo til slutt. Ja. Jeg hadde jo ikke trodd det. Thank you.
faen, siste minuttet. Ja, det var litt for intenst i dag også, egentlig. Jeg er ikke lag for dette. Ja, ja. Skal vi kose oss? Du er flink, Jan. Hæ? Flink å skaffe middag, du. Jo, takk for det. Jeg øver masse, jeg øver det. Da er det jo ikke kjekt. Ja, men da har vi fått fisk, da. Ja, det er det. Ja, da har vi fått 4 stykker. Da har vi etet litt ørret. Ferskere får du ikke. Nå skal vi ned på moloen nede for hytta og ta årets lagbilde. Så det blir gøy. Darius! Et køddebilde og et skikkelig bilde. Er det det som er greia? Ja. Ok. Kjøp noe mat. Stille før stormen nå. Ja. Hæ? Nå er det pekken inn i nå. Nei, det er litt av stund til ennå. I siste tale. Og da blir årets idealvekt 527 gram. Det er rektet for en skikkelig flotte gjølstrav, det er over halv kilo, som vi sier. Den som kommer nærest 527 gram får kjøre hjem med en splittende nye elektrisk Volvo. Og for å finne ut hvem det er, så kommer juryen til å trenge litt tid, og da skal Vidar få styre showet her. Han skal få dele ut en masse premie i mellomtiden, og vi trekker oss tilbake og kommer tilbake når vi har funnet ut hvem av dere som reiser hjemme med ny bil i dag. Det er store fisker, det er ikke mange. Nei, ja. Hva du hadde? Jeg husker ikke. Du må si det. Hvordan har han det på filmen? 5,71 hadde du.
5,71, og idealvekten er 5... 5,27. Helvete, du kan stikke av med bil, du. Jeg skal ikke si det. Hæ? Fy faen! Det er et stykke, men det går, det var ikke mange. Det var ikke mange. Nå, hæ? Kian kan vinne bilen. Ja. Litt statistikk. Da bruker man seg på her og bryter ut da. Spennende. Antall fiskere i dag, 970. De har fisket 284 fisk. Det samme 78 kilo. Snittvekt 274 gram. Spent nå, Chomi? Vi vet at det ikke tar. Det var jo en røpt en vekt som var nærmere min, så vi vet at det. Vi får se. Vi får se, vi får se. Men han står på plassen der borte. Du kan ikke se meg. Det var nære da. Står jeg her med kompisen til vinneren. Fortell litt om fangsten i dag. Nei, vi var på... Ja, startet klokka. Vi kom tidlig da, for å få plass. For vi trodde det ble veldig mye folk der da. Men det var ikke så ille. Da hadde han fisket på brygga utenfor Eikåssenteret her. Og jeg gikk lenger bort. Så jeg så han fikk en fisk, men det kom tilbake når det var slutt, så han fått tre. Og ene var vinnerfisken. Og den ene var vinnerfisken, ja. Så nei, det er veldig ut. Jeg synes det er tøft. Ja, og nå sitter han inne i bilen. Det ser litt betenkt ut, synes jeg, men jeg prøver å sette seg inn i dette her. Ja. Oi, det var veldig rørt. Ja, det så jeg på han. Ja. Første gang dere er her. Jeg er første. Du er første? Han 6 og 7. Ja, det stemmer, da sa han jo på scenen. Så... Det blir comeback igjen neste år. Ja, det tror jeg på. Nei, men det er en kjempeplass her. Ja, sant? Det er nydelig. Det er så fint. Og så sånt vær også. Ja, ja, ja. Det like gold begge to. Ok da, ja. Det er kjempen. Men du tror ikke på meg, vet du. Nei, ja, men jeg kan sende bildet, så du får sende Otto først. Det er kompisene, hæ? Jeg er bare
Han er kompis. Jeg lager YouTube-film. Ja, det er du. Du er en sånn influencer, du. Nesten. Ja, kall meg hva du vil. Fishfluencer. Fishfluencer, det er et bedre ord. Du var det fjor også. Jeg står der, men det var ikke det som... Jeg var 4 gram ifra, sånn. Ok. Den her. Det er sånn tippekonkurranse. Du tippet opp oss. Nei, de trekker vekta her innpå. Så jeg vet ikke før de trekker her, da. De første turene jeg var i her, så da trekk de vekta på hotellet her, mens vi sto og fisket. Så da heller visste vi noe selvfølgelig ikke, men nei, det er litt artig når jeg trekker inn her på... Nå er det... Morell spytting konkurranse her. Treffer benken. Nei! Ja. Så har vi vært på trekning. Vi kom tilbake til hytta. Skal vi lage god mat, avslutningsmat, se Champions League-finale. Nå er det morellspytting-konkurranse. Og rett og slett kose oss. Så... Det var egentlig da fra dette året på Jølster Aurefest. Hvis du har lyst til å være med, så er det noe jeg virkelig anbefaler. Det er nydelig natur, nydelige omgivelser, fisking, treffer igjen folk du kanskje bare ser en gang ellers i året. Nå skal vi prøve å få dette til å bli en tradisjon, har vi bestemt oss for. Sånn gjengmessig da. Så... Håper dere har likt å være med på disse vloggene mine, og at de kan inspirere andre til å ville ta turen opp. Nå er det jo min reise dette her da, sånn som det er for min del, men ja, håper dere kan inspirere andre til å ville ta turen opp. Det er veldig gøy. Så takk for at dere har sett på disse her, vloggene mine, så snakkes med... I bli med på hele turen eller fjordfiske etter hvert igjen. Ha det! Det brua over fjorden, der breen vekser fram. Der bølgeleik i fjæra spelar opp sin egen sang. Fire sluk i skrinet, egen kjøpt billett. Mora tipsa fiskeplass, eg håper ho får rett. Åh, pulsen stiger og første kastet går. Har lova bort en biltur nå i vår. Djupt han står, men jeg skal ta han nå i år. En kilos rygg så røv og fin. Jeg så han der i går, skal kjøre Volvo heim. Det er Bergen via Breil, det blir folkefest i Jølster. Mot Aurefest i går. Stolte steg mot vekta, inn blant søg og lotte i går. Den første sluken hektar, så eit drømmekast eg får. 340 gram, ein kamp på liv og død. Eit seierslag for bygda, ein sommerhimmel rød. Åh, stilten blir og lykke jul i går. Ny polett, lekker bilen står. Djupt han står, men eg skal ta han nå i år. Ein kinos rygg så rau og fin. Jeg så han der i går, skal kjøre Volvo heim. Til Bergen via Breil, det blir folkefest i Jølster. Mot Aurefest vi går. Jeg skal ta han nå i år. En kinos rygg så rau og fin. Jeg så han der i går.
skal ta han nå i år. En kilos rygg, så rau og fin. Jeg så gammel.